Svensson. Ja. Oi, oi. Fighter. Og det sjansen hennes, det. Strim og greier, da. Ta midten av ringen, altså. Tar fighten. Kom ut her I runde 9 og svingte vilt Svensson, som får en uppercut på haka. Og må ta seg et par steg bakover. Så blir det clinch. Vi finner venstre fra Cecilia. Minutt igjen av niende runde. Jobber bra her nå, Cecilia. Ny god venstre. Korte venstre. Og nå kommer det ikke veldig mange slag tilbake igjen fra Svensson her. Prøvde å sjokkstarte runde 9. Cecilia beveger seg greit bakover når hun tydelig ser den høyre til Svensson komme nå. Ja, det en ny runde til Cecilia det. Innsats her, Clara Svensson. Ja, hun har tatt imot mange tunge treffere. Så her det fighter Vilja og stoltheten som holder dette gående for Clara Svensson. Blir truffet hardt I kroppen, blir truffet hardt til hodet. Men har aldri sluttet å prøve. Det skal hun ha utfordreren fra Malmö I Sverige. Da det 2 minutter igjen av oppgjøret. Cecilia leder jo stort på poenget. Vi har bare gitt 1 runde til Svensson. Får vi se om Cecilia nå kjører enda hardere på. Hun skal ha knockouten her også. Ja, da kan det bli litt stress. Nå tror jeg Clara I hvert fall har trua på at hun kan gå tiden ut. Tungt I kroppen fra Cecilia. Legger alt I slagene her nå. Hun biter fra seg her også, Clara. Blir truffet hardt igjen og igjen, men hun nekter å gå ned, hun nekter å gi seg. Angrepene fra Svensson, de ikke mye mat I lenger. Men hun prøver. Men vi har verdens suverent beste boksedame. Du norsk! Hun forsvarer beltene sine igjen her I Oslo Spektrum I kveld. På en imponerende måte. Kutt og venstre klok, og nå veldig skjelven I bena her, Clara Svensson. Det ikke så veldig mye som skal til nå, tror jeg, før hun må ned. Ja, det straks bare halv minutt igjen av kampen. Og the first lady så sterk, så sterk. Tung treffer igjen. Uppercut I kroppen. Publikum reiser seg nå. Kampen over. Kampen jeg har sett I Cecilia, men hun vinner klart. Det var en kamp som var litt annerledes også. Det var mye følelser her. Det var mye prestisje.
Och Cecilia gick för att rätt och slett ge Klara Svensson en omgång här. Och det har Klara Svensson fått och hänger på tävlan här nu I hörnet sitt. Ja, men jag syns faktiskt Klara gjorde en väldigt bra insats. Hon kämpade och fick mycket juling. Stod ut alla rundorna. Men Cecilia vinner ju 9 av 10 runder. Så det är överlägset. Men en god kamp också. Jag syns Cecilia tog emot mycket. Mer än någon gång kanske. I hvert fall I starten av kampen. Jeg tror det var litt sånn Cecilia ville ha det I kveld også. Skulle ut her og skulle ta den fighten med Klara Svensson. Var ikke ute etter å vise noen tekniske lekebiskner eller... På strim og greier da. Skulle opp her og krige med Klara Svensson. Sette på plass den svenske yplingen. Ja, men du har ikke gjort bort seg Klara Svensson. Nei, hun kan dra ut av Oslo Spektrum med hevet hodet. Hun var I tunge perioder I kampen her. Og det var, som jeg sier, stoltheten og fightervilja som holdt henne opp og holdt henne gående. Og nå hun helt kaputt I ringhjørnet her. Hun står 2 meter unna, og så ser det på henne. Dette her, hun ga absolutt alt. Og det uten Joey Gamache I hjørnet. Men de prøver seg. De unge løvinnene oppe og klorer på dronninga. Men hun abdiserer aldri. Bare en 30 strake. Men det ble ikke noen knockout som Cecilia spådde. Hun sa hun trengte en høyre. Hun har landet sikkert 50 her I kveld. Ja, hvor går veien videre nå? Jeg mistenker at hun skal til Bergen. At hun skal til Brann stadion. Teamen hennes har vært der. Sjekka det. Kanskje mot Farias vel kanskje den eneste motstanderen som igjen her nå. Ja, så vil hun jo til USA, og hun vil møte Cyborg, Chris Cyborg, denne MMA-giganten. Det jo virkelig store målet. Og da, som Cecilia sa når jeg pratet med henne om det, da går jeg for verdensherredømme I kampsport. Ja. Det det jeg tror, at det blir Brann stadion neste kanskje til sommeren. Og så blir det da, hvis de får det til, en boksekamp mot MMA-beiste Chris Cyborg. Skal Buffer komme med den offisielle resultatet. Det jo fantastisk det Cecilia har fått til. Fyller Oslo Spektrum igjen. Og har jo... Ladies and gentlemen, after 10 rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. Fabian Guggenheim scores at 99-91. Predrag Aleksic, 99-91. Robin Dopierre, 100-90, all 3 scores to the winner by unanimous decision, the fighting pride of all Norway, and still the undefeated, undisputed women's welterweight champion of the world, the first lady of boxing, Cecilia Bracco! Andre klem der også etter kampen, eller Klara tok igjen, for å si det sånn. Ja, det litt av en reise, det litt av et eventyr. For ei dame. Det så mange belter, vet du. Det må liksom stables på henne. Festes noe rundt livet, og noe over skulderen, og noe på armen, og her kommer hun med alle beltene. Mottar publikum sydest her I Oslo Spektrum. Nå skal vi få intervju fra ringen her nå. Skal få noen ord med The First Lady, Daniel Høglund klar. Her hun. Fortsatt med alle beltene sine. Verdens ubestritte ener. Cecilia Brekkhus, hvordan har du det akkurat nå? Helt jævlig. Jeg må bare si en ting. Jeg beklager ikke kunne levere knockout. Jeg tok litt mye vekt I går I badstu.
Jeg var helt tom etter fjerde runde. Så eneste grunn til at jeg kjempet videre var på grunn av dere og på grunn av hjemmebane. Så tusen takk! Du sa jo her, Cecilia, at du forventet en kamp hvor Klara skulle løpe mye, men traff du av med høyre en gang, så skulle hun gå ned. Var hun tøffere enn du hadde forventet det? Ja, hun løp veldig mye da, så jeg fikk ikke inn et rent slag, så hun løp rundt og rundt og rundt og rundt, og igjen, jeg tok litt mye vekt i går i badstu, jeg var helt tom, og jeg er utrolig lei meg, jeg kunne ikke levere 100%, men takket være dere så klart i hvert fall å stå kampen ut og vinne ved full pott, så tusen, tusen takk! Det har jo vært en spesiell oppladning med litt trash talk, mer enn vi er vant til. Du slet med å klare vekta i går, altså fortell litt det du, fortell om det du har vært gjennom. Ikke bare den siste uka, men egentlig ukene frem til det her, for du var jo syk også når det egentlig skulle vært, vært kamp her. Vi må ha litt vann til Cecilie også, ja. Jeg er ikke vært skimmel. Vi skal få litt vann til Cecilie, så vi får et svar på hvordan de siste ukene har vært. Altså først med sykdom, utsettelse. Og så alt det som har skjedd da opp mot denne kampen her. Er du klar? Ja. Nei, vi var jo, denne gangen har jeg vært maks uheldig. Jeg har vært mye syk av en eller annen grunn. Så har jeg godt vært småforkjølet hele vinter, som jeg ikke har blitt kvitt i det hele tatt. Og å gå og være småforskjølt hele tiden, det påvirker jo selvfølgelig både trening og vekt. Men jeg har jo hatt en motstander som har motivert hele veien. Så jeg har klart å holde motivasjonen oppe. Og i og med at jeg er på hjemmebane, så har det jo aldri vært snakk om å gi opp verken i camp eller i badstu i går, eller når trash-talken var på det verste. Så mentalt så er det vel egentlig det tøffeste jeg har vært igjennom noensinne. Og hvor går eventyret Cecilia Brekkhus herfra? Kan du røpe noe til Spektrum i kveld? Til Bergen! Cecilia skal hjem! Cecilia skal til Bergen! Det gleder vi oss til. Cecilia Brekkhus, gratulerer så mye! Tusen takk! Oi, gratulerer Cecilia Brekkhus, the first lady i ubestritt ener, fortsatt med sine 5 belter. Hun er en stor, stor idrettskvinne, og her mottar hun hyllesten fra fansen i Oslo Spektrum. De blir stående og hyller henne, alle som er en, 8, 9, 10 000 som er innenfor porten her i Spektrum. Og Fant, du skal få lov til å begynne å oppsummere kampen fra start til mål. En maktdemonstrasjon. Hun starter jo friskt, åpner i et forrykende tempo, setter seg i respekt, sier hun går tom i fjerde runde, men jeg synes hun holder tempoet og kvaliteten i boksningen sin hele veien igjennom. Roar, hvordan oppsummerer du kampen? Nei, jeg synes Cecilia gjorde en veldig god...